Nå bryter vi av her med en melding som ganske sikkert vil glede alle jaktlag her I bygden. Det nemlig observert en ulvetispe borte I Storskogen, så det bare å lade børsa. Du tar klæret dine og lurer på hva du skal ha på deg, min venn. Du har et arsenal av jakker, men lyder valgets kval igjen. Du sensitiv og kjappe ved noen slag, og klarer ikke ta noen jakkevær. Slik sykkelstøtte med brei fot til terrengbruk. Ja, da tenker du på støtte med andre fot 199. Ja! Vi har det ikke. Kan bare gå og kikke litt da. Ja, men uansett hva du ser, så har vi det ikke. Hei, Terje. Hatt ammunisjon. Så du vil være med bare? Ja. Har du sikker på det? Det veldig skiftende svær. Ja, men den ulvetispa, den skal jeg ta. Det bra, Terje. Da ses jeg bort ved snuplassen I morgen. Bort ved grønnstubben. Helt inntil den bitte lille dømeveren bakom grengen. Alvesjakke. Da jeg så den jakka, så var jeg sikker på at det her, det løsningen på alle mine problemer. Støtte med andre fot, 200 kroner her. Jeg bytter den ikke hvis du går I stykker. I en jakke til all slags vær? Ja. Tar den regn? Ja. Sol? Ja. Blest? Ja. Snø? Ja. Sno? Det snø med vind I. Det en allværsjakke. Men Terje, folk visker kroken om den jakka. De sier at den stenger vær ute, men den stenger noe der selv inne, noe der inne som ikke kommer ut, så... Som din venn, så vil jeg si, ikke kjøp den jakka, Terje. Det ikke bra for deg som har så mye slitt med. Men som selger I butikk ved sviktans omsetning, så vil jeg si, kjøp alvarsjakka. En glimrende jakke til all slags vær. Jeg tar henne. Flott! Jeg har alltid fått høre at det bedre selger en venn, så. Jeg har litt av vær vi har fått. Jeg trenger ikke snakke om været. Jeg har fått meg allværsjakke. Greit. Hvis jeg spør deg, det morgen.